Åse, nå må du faktisk bestemme deg for en plass vi kan slå opp telt. Der, for eksempel. Det er flatt og fint. Nei, det er litt mange trær der. Det er bare det at jeg ikke vil sove et sted der det er så mange trær. Så mange trær? Åse, vi er i skogen. Ikke bli så sint da. Ja, det var du som ville på telttur. Og mamma sa du kunne få hva du ville i bursdagsgave. Hvorfor velger du da noe du ikke har lyst til? Er du redd? Jeg har jo lyst. Det er bare ikke så artig hvis du skal være så sint hele tida. Ok, unnskyld. Jeg skal ikke være sint. Men du må faktisk bestemme deg for en plass vi kan slå opp telt. Kan vi prøve her? Åh, 1 minutt. Du får 1 minutt til å bestemme deg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Du, jeg vil egentlig heie meg. Jeg fryser, og det er litt mange trær her. Men kan vi henge når vi kommer her? Ja, og se han litt. Mannskyld. Nå må du bestemme deg for en plass vi kan slå opp teltet og se. Enn der da? Det er jo flatt og fint, det er jo helt perfekt. Nei, det er litt mange trær der. Hæ? Det er bare at jeg ikke vil sove et sted der det er så mange trær. Så mange trær? Åse, vi er i skogen. Ikke bli så sint da. Men det var jo du som ville på telttur. Mamma sa at du kunne få hva du ville i bursdagsgave. Hvorfor velger du noe du ikke vil? Du, er du redd? Jeg har jo lyst. Det er bare ikke så artig hvis du skal være så sint hele tida. Jeg er jo ikke sint. Du, vi skal kose oss. Kan ikke vi prøve det her? Please. 1 minutt. Du får 1 minutt til å bestemme deg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Du, jeg vil egentlig heie meg. Jeg fryser, og jeg er helt enig. Det er alt for mange trær her. Men kan vi fortsatt henge når vi kommer hjem igjen? Ja, jeg må se an litt. Åse! 哇塞！